coleslaw er en super salat som passer til både kjøtt og fisk. Først så river jeg litt gulrot i strimler. Jeg kutter kål i tynne strimler. Og blander med appelsinmajones. Det er da majones sammen med ferskpresset appelsin. Jeg river opp i et eple. Her kan man gjerne bruke ananas i stedet for. Har opp litt purre. Og valnøtter. Og smaker det med salt og pepper. Det er ikke rart at amerikanerne bruker denne salaten til alt fra hamburger til kalkun.